Ja. Nu startar jag turen och jag ska till Thailand. Ungefär. Och grejer. Jag är framme snart. I Thailand. Det har gått kanske 2 minuter. Jag känner mig. Jag sitter här med både Viaplay och spel. Är du färdig spela? Det är 2 minuter. Snart igjen. Ja, det var for så vidt artig. Hæ? Det var for så vidt litt artig. Hei, jeg må sitte på flyet. Og nå letter vi snart. Det er så koselig. Jeg tenker at første ferien vi skal gå, sånn sommerferie vi skal gå, det i desember 2017. Men jeg har masse konserter om sommeren, så det er jo bare en blessing. Men nå får vi nytte i Thailand. Jeg håper ikke det er så mye regn. Ok, det blir bra igjen. En annen verden. Det er skikkelig fuktig her, og akkurat bare regnet i, og akkurat regnet i dag. Så det kjentes liksom ut som du gikk inn i en bastu når du kom ut av flyplassen. Jeg er nok ikke sovet nå. Så jeg tror nok det blir å slappe når vi kommer frem, men... Gud, hvor spennende det er å være her igjen. Gud! Vi kommer frem til hotellet, og vi blir kjørt til rommet. Hei! Do you want to say to the camera? Hei! Hei! Thank you! Oh, wow! Så fint! Åh, wow! Og vi kan gå rett fra hotellrommet og ned i bassenget! Gud, hvor deilig! Is this a lot? I've made a pool party in here. So that's the bar? Yeah, the bar is here. Ah, that's perfect! Gym. That's the gym is there. Gym, yeah, gym, little low in the back. Okay. Ligger de saker? Åh, herregud. Jeg har ikke solbrillene. Ja. Sånn! Nå får jeg kanskje. Den ser saker. Heia! Heia! Har du vært og kjøpt direkte saker? Jeg har kjøpt saker.
håper det er digg frokost. Du skal få være med. Onkel, ja. Kan du introdusere deg selv for folk på vloggen? Nei. Bare si hei til onkel. Hei, onkel André. Ja. Akkurat smørt leggen. Akkurat smørt leggen. Ja. Ja. Får vi se utviklingen på det der. Hva vi skal gjøre i dag? Ikke raft. Ikke rafting? Nei. Raft? Ikke raft. Det er fett enkelt. I dag er det, ja, det er fett enkelt. Vi skal bare fære oss og se litt i butikker og kanskje få oss en fotmassasje. Det er vel det man gjør i Thailand, ikke det? Futskrøb. Futskrøb. Nei. Nei, det, nei. Nei, jeg ser ikke det. Nei. Futskrøb. Nei, jeg ser ikke det. Hei. Hei. Det er ferie. Skal vi på massasj? Lang tid? I dag er det jo oversiden, så da er det skikkelig... Å bare ta noen... Fær rundt og kik på massasj. I morgen blir det stranda, for da har jeg hørt det når vi finner vær. Gud, akkurat at massasje er helt, helt fantastisk. Dette er akkurat det jeg trengte. Jeg visste ikke hvor mye jeg trengte. Det har vært mye i det siste med to singler jeg har sluppet, og... Det var så deilig. Vi er ferdig nå. Vi skal sitte her og spise. Ja, det er turistfelle. Men... Man kan se på havet samtidig. Se hvor fint det er! Det er litt sånn virkelig at jeg er her og ting er så annerledes. Åh, hva slapp helst da. Gud, det er noe der, ja. Anbefales! Du, de har jo ikke størrelse mann her. Størrelse mann! Størrelse damene har uten bare, fordi du blir sliten uansett. Du blir helt utsliten. Velkommen til stranda Katai Phuket. Vi driver nå og bare slapper av. Det er varmt. Det er vind, men akkurat her er det vindstille, så det er skikkelig deilig. Det er ordentlig sånn type turiststrand, men det er helt perfekt. Jeg har vært og kjøpt med sånn her kjole, strandkjole, jeg tror den er fin. Støgge håndduker, for man må ha det, hvor det står Phuket på. Dette er en tirsdag i dag. Hæ? En jævlig fin, åja, en jævlig fin onsdag. Se, vi har fått en liten kopi. Hei!
vært og badet, og... Gud, hvor deilig det var! Hvor deilig var det, tante, å bade? Veldig deilig! Veldig deilig å bade. Ok, anbefaler Thailand, anbefaler Phuket. Det er sånn så fint, og sånn avslappende fint. Ikke for fancy. Bare helt perfekt.